Jeg heter Julie Gudal og er 15 år og kommer fra Tvedestrand. Og jeg har drevet med sang veldig lenge, siden jeg var cirka 5 år og har opptrådt en del på scene og på UKM i fjor. Det går mest i sang, men jeg pleier å spille litt piano. Men jeg kan faktisk ikke noter helt ordentlig ennå. Så jeg spiller etter gehøret mitt, og jeg lærer sanger via en del via YouTube og akkorder. Så jeg vil ikke si at jeg vet over noe akkurat på piano, men det er sånn det går. Jeg skal synge en sang som heter At Last av Etta James, som jeg skal synge med en instrumental bakgrunn, eller noen komp til. Og ja, den skal jeg synge helt alene uten noen andre. Ja, altså jeg skal jo mest sannsynlig gå på Dalsku på musikklinja til neste år. Driver med musikk. Men jeg vet ikke hvordan, men har lyst til å opptre en del. Og jeg meldte meg på UKM for å få mer, altså for at jeg skulle bli mer scenevant og bli mer vant til å være på audition og sånn, for at jeg vet at det blir det mye av fremover. Og ja, jeg ville bare bli tryggere på meg selv når jeg stod på scenen, så det var egentlig derfor. Jeg er ikke så veldig nervøs egentlig for å synge Kulturhuset i Arendal nå til lørdag, men det er verre når det er for familie og når det er for venner, sånn tettere da. Det kan være at jeg melder meg på til neste år, men det får jeg nesten se. Jeg tror det blir veldig tøff konkurranse i år, for jeg kjente det i fjor at da var det litt tøffere enn jeg hadde trodd. Jeg har blitt ganske inspirert av noen artister, ja. Når jeg begynte med sang da jeg var liten og sånn. Og det begynte med Beyoncé faktisk, som er en popartist. Og så, ja, så har jeg fått en del inspirasjon fra Jarle Bernhoft, som er norsk. Så har jeg fått veldig mye inspirasjon fra Ellie Goulding.